Sier min mamma, først av alt, hvordan går det med hodet ditt? Du fikk en ordentlig trøkk mot kobo. Nei, hodet er bra. Det har blitt noen smeller opp igjennom, så man må være litt sånn forsiktig den første dagen etterpå. Men jeg føler meg veldig bra og gleder meg veldig til å ta fatt på siste del av sesongen. Så fikk vi endelig en clean sheet igjen. Hvordan føler du går defensivt nå? Ja da, vi gjorde det. Vi var veldig fornøyde med mye av det vi gjorde både offensivt og defensivt sist, så vi håper at vi klarer å gjenskape mye av det. Og så er det jo litt sånn symbolisk da, å få holde null igjen, og det skaper litt trygghet inni rekkene, og det gir motivasjon til å jobbe på videre for å utvikle både forsvarsspillet og angrepsspillet vårt. Skal vi tilbake til et sted du kjenner veldig, veldig godt. Hva møter oss en sen novemberkveld på Alfheim? Nei, det blir litt kaldt da. Det er meldt en 6-7 minus der, og men heldigvis ingen snø, så jeg tar heller litt kulde enn snøvær, så det blir nok en fin ramme rundt kampen. Og Tromsø er jo et lag som ja, mer eller mindre er sikret plassen sin og har tatt en del poeng i siste, så det blir en tøff oppgave for oss, og så gleder vi oss veldig til å ta fatt på den. Er det sånn at du tenker at forholdene kommer til å påvirke hvordan vi spiller, eller? Nei, overhodet ikke. Jeg har kontroll på varmen oppe der. Det varmen står på, regner jeg med, eller det er litt økonomiske problemer som jeg forstår, men forholdene er helt fint for å spille, og det er hverken ingen har noe spesielt fordel eller ulempe med de forholdene. Som du ser her, hva blir nøkkelen for å slå Tromsø? Nei, det blir jo å få... Vi har jo jobbet litt nå med hvordan vi skal møte den type motspill, som er litt spesielt når du... Stort sett spiller jeg like en selv, så både fordelene blir jo litt nulla ut, og så må vi ta litt sånn hensyn til deres angrepsspill også, som er et ganske sånn innkjørt mønster. Så det blir en tøff oppgave, og så er det en litt artig sånn taktisk oppgave å prøve å løse det motspillet. Det er gøy. Og for deg personlig, hvordan blir det å reise og komme hjem til Tromsø igjen? Nei, det blir fint. Jeg har hatt et fantastisk år i Tromsø, både sportslig og personlig, så det er som et hjem for meg. Og jeg har jo et hus rett og borte i bakken fra Alfheim, så det blir jo på mange måter å komme litt hjem. Og så har jeg jo veldig lyst til å ta 3 poeng her, da, som gjør at vi kan håpe fortsatt leve om å berge plassen her. Ja, så har du invitert både spillere og trenere på overnatting hos deg først, har du ikke det? Ja, skulle ha gjort det faktisk. Det får bli neste gang. Det skal jeg absolutt gjøre. Ja, bra. Lykke til. Takk.